God morgen. Pia er nå på en måte løpende inn og henter telefonen sin, for hun glemte den. Vi er på vei til sykehuset. Jeg skal jo på denne timen for å snakke om fjerning av overflødig hud og bare sånn kontroll med kirurgen. Jeg skal faktisk møte sykepleieren, for det er de som tar det nå. Så jeg er litt spent på hva de sier og hva det er vi skal snakke om og sånn. Om det er det med hudfjerning eller hva det er for noe. Så vi får se. Men så skal vi jo da i hvert fall dra rett fra sykehuset til Helle og hente henne, og så skal vi kjøre videre til Jessheim. Så derfor så blir Pia med på sykehuset, for da blir det ikke så mye fram og tilbake. Veldig spent på i dag. Det blir koselig å komme seg ut av Moss litt, og så gjøre litt andre ting, tror jeg. Det er alltid gøy. Og at Helle blir med på ferden, det er enda morsommere. Så her blir det en fin dag, tror jeg også. Hvis Pia bare får med seg det hun skal. Vi står i kø ved Bryntunnelen. Den kommer til noen gang, kanskje? Ja, vi driver og filmer, ikke taste test. First impression driver vi og filmer i dag på de her. Det er L'Oréal Paris Sexy Balm. Jeg har i fargen Such a Babe, og Guro har As if. SF. Jeg skjønner hvorfor du er forvirra, for de har satt utropstegnet. Veldig langt unna. Ja, altså du skal jo ikke ha mellomrom mellom utropstegn og bokstaven. Men anyway, vi driver og filmer sånn vlog-stil first impression-ting. Så vi driver og oppdaterer first impression og vloggen. Så det skal bli morsomt å holde styr på hva som er hva. Men som sagt, vi står i kø ved Bryntunnelen. Egentlig så skulle jo vi jo hente Helle hjemme hos henne og kjøre én bil til. Helle måtte bare kjøre i forveien fordi at hun har frisørtime i Jessheim. Så for at hun skulle rekke fram til den, så måtte hun bare kjøre. For det her er ikke første gangen vi står i kø i dag, for å si det sånn. Vi ble også stående i kø i tunnelen ved Tusenfryd. Ikke spør meg hvorfor det ble kø der, for jeg så ikke noe arbeid eller noen ting. Nei, det ble plutselig bare stillestående kø, eller? Yes, så ja, sånn skjer på veien til Oslo. Men nå er vi, ja, som sagt, ved Bryntunnelen, da, for det er jo der vi står i Og kø. Pia mener hun har kontroll på hvor vi skal kjøre for å komme til Jessheim, så det er fint. Yes. Ja, men jeg mener at nå er vi i tunnel, det var derfor det ble så mørkt. Jeg mener fast bestemt på at der vi ikke, når vi kjørte feil den gangen som vi kjørte på, når vi skulle fra IKEA, så kjørte vi ut på E6 feil retning. Og da tok vi av ned mot der vi kjørte når vi skulle på Planner-treffet og når vi skulle til Linda. Og jeg mener at det er veien til Jessheim. At det står noe skilt der et eller annet sted. Det kan hende vi må ta av en gang til, men at det er i hvert fall ned der vi skal, mener jeg Ja, å tro. nei, Da Så stoler vi på deg, så ser vi. ja, vi får jo Og se på armen min, folkens. Det er altså ikke fullt av blod, da, men den har tatt masse blod i Det er fullt av blod på armen til Guro. Vi gidder ikke å tørke det av eller noe. Jeg måtte bare sjekke hvem du fikk melding av. Hvem fikk jeg melding av? Du fikk melding av det. Og jeg må ærlig innrømme at jeg lurer på om ikke jeg skal fortelle deg hva som står der, og så skal jeg dra isteden. Ja, du er invitert på flesk og duppe. På fredag? Ja. Ja, jeg sa det sånn at du kom til å kidnappe meg, så dra isteden. Så han er forberedt på at det er kanskje du som dukker opp. Yes, for dette. Skal han lage flesk og duppe? Nei, vi skal til foreldrene hans. Hva er dette for noe oppførsel? Kan hende jeg må dope Guro. Hvis ikke dere ser Guro i vloggen på fredag, så vet dere hva som har skjedd. Ja, da har Pia dratt for å spise flesk og duppe istedenfor meg. Jobb, jobb. Ja da. Jeg hadde tatt Halla! På video, men det Guro. Nei, den er borte. Den er borte. Det var lite sånn ik. Men vi er sammen med Helle. Helle skal spise noe som ser veldig godt ut. Helle skal ha Og så må vi det. Pia frika ut på grunn av en liten flue. En flue, ja. Ja, men hvorfor ikke? Men det går fint. Jeg skal ha pasta carbonara, og Pia har gått for taco. Ja, det er alltid sørgende på forskudd. Du får meg til å høres ut som den pysa. Det er liksom rett på veps og natter. Veps på fluer. Ja, fluer er verre enn veps. Ja, men, altså, rulletrapper går jo faktisk fort. Det er bedre ramseting jeg ikke er redd for, for det går kjappere. Det er sant. Det var godt du kom nå, for nå har de begynt å rydde opp etter oss. Ja. Ja, nei da. Her er det på tide å dra hjem. Nå er vi slitne, vet du, for nå har vi synget og dansa. Ja, brenn det. Det her er lyset til kjæresten min.
Hva er så glad i ugler? Og hubruugler generelt. Eller spesielt heter det, ikke generelt. Det her lukta kjempegodt. Det liksom, jeg stikker nesa mi litt ukritisk med dette gøy. Ah, den var jo kjempegodt. Nå har Helle satt seg ned for å bli en stund. Ja, se på den. Den var søtt. Hva er det for noe? Det er sånn dåpsfigur-type ting. Mm. Folk kommer en vakker dag til å ta det veldig feil. Lukt på den. Det er blomstereng, liksom. Det var blomstereng også, det. Ja, det var en softlacker, var det? Ja, nei, fluffy towels. Og mye det samme. Ja. Nei, jeg prøver å finne ut hva liksom jeg vil at hjemmet mitt skal lukte, og så finne wings. Lukket den da. Hvis man dette angel wings i jul, nei, lys, det er jo ikke snitt. Lukt på denne, det lukter litt for vanilje på meg, men... Ja, det blir veldig vanilje. Mm. Den her lukter som når du spiser sånne jelly beans som ikke er gode, bimbosod. Ja. Det lukter sånn. Var det gode? Nei. Det var vel en av dem vi syntes var gode? Jeg husker ikke det. Det var vel den med nøtter eller noe sånt, tror jeg. Får spise det igjen, for du sitter sånn. Hva er dette her? Ja, takk. Det er en søsterpai. Det er naturlig. Gud, hvor er vi? Joe the Juice. Joe and the Juice. Det skal være drikke hylleblomst. Ja, det var det den ene drikka som vi hadde tastet sammen med deg ja, denne gangen. Den var så ikke lang. Ja, når vi lurte på hva det var. Men hva annet er det du har i dine? Jordbær og banan og hylleblomst. Og jeg har i min bringebær, eple og banan. Jeg er skikkelig spennende. Hun spurte om jeg ville ha en smoothie oppi, og da sa jeg ja. Og du spiste, nei, drakk ingefær, eple og gulrot? Ja. Så du er av den typen du har tatt. Jeg er av den sunne typen. Oi, du er en sånn du. Tenkte jeg skulle smake, men... Lykke til! Han fant ikke suger, eller? Jeg hjelper deg. Filme? Åh, den var god. Mm. Litt som å sitte og drikke bringebær-syltetøy, men bortsett fra det. Altså. Okay. Er det noe? Frølo. Det er bringebær. Jeg elsker ingefær i jus. Jeg vet ikke om jeg skal drakke epler og ingefær. Nå skal Helle dra hjem. Ja, alle tre skal dra hjem. Ja. Vi bor ikke her. Nei, vi får dra hjem vi også. Men det har vært utrolig hyggelig å se deg i dag. Da. Ja, koselig å henge med deg. Og så får du ikke lov til å gå like lenge til neste gang. Nei, nei. Streng, nå må jeg være streng. For det, ikke det at det er din skyld. Nei, det er ikke det. Det mangler planlegging. Ja. Ja. Men vi bare... Og så skal vi til Bergen nå, da. Ja. Ja, så vi får nesten vente til vi har vært i Bergen. For før det, så... Men før dere drar til Bergen, må vi planlegge når vi skal møtes neste gang. Ja. Det kan vi gjøre. Mm-hmm. Da gjør vi det til uka. Mål igjen. Så nå skal vi gå og finne bilen, og så... Jeg blir liksom stående og se på meg selv. Hei, alle folk som ser på Norway Twins, synes dere ikke jeg er fin på håret? Jeg har klippet det nettopp. Se hva vi fant på TGR. Det er sånne zip-poser. Med panda på da, eller? Altså, hallo! Er det mulig? Vi kjøpte de som var små, og så hadde de en størrelse større, så vi kjøpte dem også. Men, hallo, det går... Altså, hva kan man si? Det er panda! Det var ikke nok til en innkjøpsvideo, men vi tenkte vi kunne kjøpe dere. Vise dere noe av det vi kjøpte på Jessheim i dag. Jeg og Guru på søsteren i Grene, så kjøpte vi hver vårs... Oh my god, hvorfor kan jeg ikke prate? Herregud, folkens. På Søstrene Grene så kjøpte vi hver vår kopp. Det her er da min, og Guro sin er lysrosa, men han ser egentlig litt grå ut på kamera. Men, og så fant Guro også... Jeg tror det her er sånn der, sånn, hvis man skal være fancy-pansy og pynte mat og sånn, så kan man ta saus og sånn oppi sånne tuteflasker. Og så kjøpte vi... til å ha med oss på tur en sånn 4 in a row minispill
som jeg egentlig synes var litt kult. Vi har også et sånt reisespill med sjakk og kort og et sånt pinnespill, er det det heter? Som vi også skal ha med da. Ja, ikke glem måleskjene mine. Ja, du peker den veien fordi de ligger der? Ja, de ligger bak rett ved det kokebokstativet. Åja. Utrolig nok så kjøpte Guro seg mer måleskjer, bare at de her er... De er tiltenkt egentlig mer sånn, sånn for eksempel å ha fast oppi her da, til å bruke og ta dem på, for det står vel ikke noe mål på dem, gjør du det, Guro? Nei. Nei, så de skal være mer liksom bare sånn til å ta ting med, for vi synes den var litt stilig i formen da. På Ops så hadde de sånne powerbank-greier til 59 kroner i stykket, noe som var egentlig ganske utrolig. Guro kjøpte seg en blå en. Vi vet ikke hvor mye du får lade av telefonen din per oppladning av den her, men vi tenkte vi skulle teste den, for det er jo veldig greit å ha i veska. Jeg og Guro har jo en fra før, men det er veldig greit nå som vi skal ut på roadtrip og ha to stykker, fordi at i hvert fall den powerbanken jeg har, får jeg ikke en full oppladning av telefonen min engang. Så det er jo veldig greit å ha da flere. Vi var også innom TGR. Vi har kjøpt en sånn telefonledning til telefonen vår som vi skal ha liggende i bilen, sånn at vi slipper å tenke på å ta med vår ledning hver gang vi skal ut og kjøre, for nå har vi en sånn laderting som vi kan sette i lighteren. Er det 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 heter? Guro? Hæ? Der vi setter den ladertingen der inne i lighteren, ikke sant? Ja. Ja. Så da skal vi ha den liggende i bilen sånn at vi alltid har en ledning. Så kjøpte jeg meg bare noen sånne hårklemmer som er kjekt å ha når man sletter håret, for eksempel, til å holde de håret som enten er slettet, eller det som skal slettes oppe til man kan begynne med det. Og så de her viste jeg frem på Snapchat, men det er sånne zip-poser, sånne lunsj-poser, eller hva man skal kalle dem. Med panda på! Det fantes i to forskjellige størrelser, det her er de store, men jeg har også kjøpt de små. Så nå skal jeg alltid ha lunsjen min til jobben i dem her. Og på Hennes & Mauritz så fant jeg en farge av L'Oreal-neglelakkene mine som jeg ikke hadde. Dette er 556, og er bare en sånn veldig, veldig mørk lilla, nesten brun, vil jeg vel egentlig kalle den. Men jeg hadde den ikke, så da måtte jeg jo ha den. Og de kastet liksom 69 kroner. Jeg kommer ikke over hvor billig de her er når de er så utrolig bra. Til slutt så må jeg bare si en ufattelig stor takk til Grim og Thea. Jeg har hatt litt problemer med Mac'en min de siste dagene egentlig, så dere har sikkert lagt merke til at hovedvideoene våre er redigert med... dere har sikkert ikke lagt merke til at han er redigert med PowerDirector, men han er ikke redigert med Mac'en. Og det er fordi at jeg fikk ikke redigert noe med Mac'en, fordi det kom bare det at diskplassen var full. Og jeg har på en måte trodd at jeg har vært kjempeflink til å slette underveis og sånne ting. Det viser seg at jeg ikke har det. Så, og jeg har jo ikke greie på sånne her ting i det hele tatt. Man skulle også tro det at jeg kanskje hadde vært litt sånn, at jeg har lært litt underveis da, med tanke på at jeg har holdt på med YouTube lenge, men Mac'en er såpass ny, så jeg har liksom på en måte ikke helt lært meg alt der enda. Så da spør man om hjelp. Så jeg har nå fått utrolig god hjelp av Grim og Thea. Har sittet og snakket med dem på sånn videochat på Facebook, som var min første gang som jeg gjorde det, for å være helt ærlig. Ikke bare med... FaceTime heter det? Nei, det var ikke FaceTime, du var på chatten på Facebook. Men det, jeg, for det første, jeg visste ikke at det gikk an, så jeg sitter med Grim på sånn videochat på telefon, og så jeg sitter med Mac'en, og vi fant ut av det til slutt, og nå har jeg så utrolig mye plass på PC-en, eller på Mac'en, at nå skal jeg søren meg redigere litt videoer før jeg går og legger meg. Jeg hadde egentlig tenkt å gå og legge meg, men nå kan jeg jo redigere, så da må jeg gjøre det i stedet. Så igjen, Jeg og Guro er så utrolig heldige som har mennesker som faktisk hjelper oss og er der for oss. Og det var så utrolig koselig å snakke med dem og se dem igjen, da, for å si det sånn. Jeg fikk til og med se Lilja, og hun gliste skikkelig når vi drev å snakke. Jeg tror det var for at hun så seg selv mer enn det var at hun så meg, men hun fikk da videochatte med Pjokken. Så nå kan det hende Pjokken roer seg litt med denne masingen sin, for nå har han liksom sett Lilja igjen. Men...
vi... Nei, det er sant. At han har sett henne, så da kan det hende han roer seg litt. I hvert fall et par dager, og så nå skal jeg da, som sagt, redigere. Så tusen takk, Grim. Jeg tenkte jeg skulle fort bare fortelle dere hvordan det gikk på legetimen min i dag. Det her var jo ettårskontrollen med kirurg, da, som det heter. Men det var en sykepleier som hadde kontrollen. Så hun veide meg og målte meg og spurte hvordan det gikk, om jeg hadde noe vondt, om det var noen plager, om liksom hvordan det gikk generelt, mens jeg satt og forklarte. Og så var vi så vidt inne på det med å fjerne overflødig hud og brokket. For som jeg sa, det var jo noe legen min, altså kirurgen som opererte meg, nevnte for meg på halvtårskontrollen, tror jeg det var. Så sa han det at det er en... De vil gjerne ta det i en operasjon, eller liksom operere brokket og fjerne overflødig hud i en go, så jeg skal slippe to operasjoner. Og det er jeg ganske enig i, for kan jeg slippe å gå i narkose to ganger, altså en ekstra gang da, hvis det er noe de kan gjøre samtidig, så gjør jeg gjerne det. Så hun skulle da ta kontakt med han kirurgen som hadde snakket om det, og spørre hvordan det er de har tenkt å gjøre det, om... Jeg må inn på en samtale til med dem før de kan sende henvisning, eller hvordan vi gjør det. Så det skulle hun i hvert fall finne ut av. Annet enn det så var det bare en sånn typisk kontroll. Jeg var også tok blodprøver, for det trengte dem. Og det gjorde så vondt i dag. Åh, altså som regel så kjenner jeg det når de stikker, men i dag så gjorde det vondt hele tiden. Så var det som jeg satt bare og ventet, at, og så skulle hun tømme, eller hun skulle fylle 8 sånne glass. Hvert sekund ble liksom sånn, for det gjorde det ganske vondt. Men nå er det over også. Jeg skal tilbake og ta blodprøver om ikke så alt for lenge, for jeg skal på en 18 måneders kontroll i november. Så da må jeg ta noen blodprøver da også. Så ja, ja. Tapp meg for blod, det går helt fint. Natta! Natta! Vi avslutter vloggen nå, for at nå blir det redigering fra begge hold her. Jeg forstått. Jeg er dritrød i ansiktet, men det tror jeg er for at jeg holder på å svette hjert. Okay. Thank you. Flott. tusen takk for i dag. Igjen, tusen takk til Grim og Thea som redda YouTube-livet vårt. Natta, natta. Jeg får vondt i ryggen også, som ser. Ja. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i natta. Mwah.